Mitt navn er Arild Helgeland. Jeg har vært redaktør for ETV i 5,5 år, og dette er min siste dag som redaktør. Vi blir tvungne til å innstille våre sendinger. Det er ikke noe vi på noen som helst måte har valgt. Vi blir tvungne til å innstille våre sendinger. Vi ville gjerne fortsatt og sendt de programmene vi har blitt kjent for all fremtid. Men nå blir vi tvungne til å innstille våre sendinger. Det kan du som ser på være med å forhindre med å sende oss støtteerklæringer. Du tar et postkort eller et brev, så skriver du «Jeg støtter ETV», og så sender du det i posten til oss. Det er ETV Nedre Blåsenborg 3 40 13 Stavanger. Og du kan også samle inn underskrifter, lage til en underskriftsliste, samle inn underskrifter i foreningen, i klubben, i menigheten, på skolen, på jobben. Jo flere underskrifter vi får til støtte for vår virksomhet, jo større sjanse er det for at vi kan komme tilbake noenlunde raskt. Og det er aldri for sent å sende støtte. For det om vi nå slutter sendingene, så tar vi gjerne imot støtte om både 1 og 2 uker, og både 1, 2 og 3 måneder for den slags saks skyld. Så bare fortsett å sende støttebrevene til oss. Og det jeg skal si nå, det hadde jeg egentlig ikke tenkt å si, men etter en lang samtale med en seer på telefonen i går, så ja, da lovte jeg å si det, sånn at det da er det ikke noe vei utenom. Nå må jeg si det jeg har lov til å si. Jeg skal bare først poengtere at det viktigste er støttebrevene. Altså det er underskriften din som er viktigst. Men en annen ting er at vi har jo drevet ETV for egne penger i 5,5 år. Vi har hatt en del reklameinntekter. De har dekket ca. halvparten av driftsutgiftene. Den andre halvparten har vi betalt selv av egne midler. Og vi har faktisk klart å ende opp med litt gjeld. En gjeld som vi skulle betalt ned med hjelp av inntektene utover våren og sommeren. Men siden det nå er slutt, så får vi aldri inn disse pengene. Så vi sitter med en gjeld vi kommer til å merke resten av livet for å ha drevet ETV. Det var ikke helt meningen. Så hvis du har mulighet til å støtte oss med noen kroner, det var det jeg lovte den seeren som ringte i går og sa, at vi trenger faktisk litt kronasjestøtte også for å bli kvitt gjelden, sånn at vi kan raskere bli i stand til å komme tilbake. Som sagt, hvis du er i stand til å støtte oss med noen kroner, så har vi konto i postbanken, og kontonummeret er 0539 389 7238. For det hadde jo vært herlig å blitt kvitt litt av den gjelden som vi har fått, og som nå ikke klarer å bli kvitt, siden vi nå plutselig og uten noe logisk grunn blir tatt av lufta. Men som sagt, det viktigste er underskriftene. Det er først og fremst underskrifter vi trenger. Men som sagt, kan du hjelpe oss med noen kroner, så er ikke det av veien det heller. Men som sagt, underskriftene er viktigst. Send støtteerklæringer, det er det viktigste. Så skal vi gjøre alt som står i vår makt for å fortsette disse sendingene. Vi vet at det er mange som er, ja, jeg vil nesten si avhengige av våre TV-sendinger. Og når vi nå blir tatt av lufta, så er alt du kommer til å få se, det er et videospill. Poker, hvor du må bruke telefonen og et ganske dyrt betalingstelefonnummer for å delta. Det er det som kommer til å erstatte våre sendinger. Da vil jeg bare få lov å takke for oss. På vegne av alle
ansatte i ETV, både nå og tidligere. Vi føler at vi har gjort en samfunnsnyttig jobb, og vi skal gjøre alt vi kan for å komme fort tilbake. I Sverige er det harde tider for bilinspektørene. Har ni hittat något? Nej, vi har inte hittat något. Ja, men ni måste hitta något. Fråga. Jag har inte hittat något heller. Ställ dämpan. Jag har checkat varenda jävla del. Oj då. Men det måste ju finnas något fel att hitta. Hitta. Hallå? Nej, lilla gumman, jag kommer inte hem i natt heller. Ja, jag måste hitta något.